Ok, her har vi været. Tromsø. Mye regn, mye regn. 4 grader. Ja, og så regner det litt opp gjennom her. Der det masse regn og sånn. Ja, og så skal vi bevege oss nedover. Og her i Trondheim, her det fin sol. 12 grader og sol. Ålesund! Der har vi Ålesund, der er fra faktisk. Ålesund, sol 28 grader. Bergen 17 grader, Oslo 10 grader og litt regn. Den var litt kjip. Ja, ja. Her er det du ser, Sverige. Her nede. Her.